President. Bare litt i forhistorien og til Karin Andersen. Det er jo riktig at SV også flere ganger har tatt opp endringer i pensjonssystemet, men la meg si det slik at det har vel vært forutsatt fra et flertall i Stortinget fra første stund at når man nedsatte pensjonskommisjonen, den offentlige pensjonskommisjonen, så måtte det også få konsekvenser for de særskilte pensjonssystemene for storting og regjering. I den første meldingen om modernisert folketrygd som ble fremmet av Bondevik II-regjeringen, og jeg var en av avsenderne, så skrev vi også inn et ganske forsiktig avsnitt hvor vi antydet at det var naturlig at Stortinget ville følge dette opp. Altså for det ville ikke være passende kanskje at en regjering liksom da foreslo endringer i Stortingets pensjonssystem, heller ikke for regjeringens del. Så derfor var det bare en antydning. Og så gikk jo prosessen videre, og så nedsatte jo da Stortingets presidentskap i forrige periode et utvalg for å følge dette opp. Så det har vært en viss kontinuitet og en logikk i dette. Og det er riktig at forandringene må følge en modernisert folketrygd. Derfor er det også viktig at disse bestemmelsene endres nå. Så bare til spørsmålet om har presidentskapet hatt for liten tid. Vel, la meg si de to stridsspørsmålene som er oppe her, det er levealderjustering og indeksering, altså lønnsutvikling minus 0,75%. Dette er jo de to hovedelementene i modernisert folketrygd. De har vært vurdert av jurister på høyeste nivå da folketrygden ble gjennomført og utredet, og det var høringer om det. For Stortingets del så var det gjenstand for en utredning der alle partier var representert, også de som ikke er representert i presidentskapet nå. Så de har vært med på den vurderingen. Og det var da bare Fremskrittspartiet som hadde en annen oppfatning. Det skal ikke jeg kommentere, fordi for Fremskrittspartiet har jo hatt en annen oppfatning av reguleringen av folketrygden fra første stund av. Så kan man si at det har jo nå Stortinget vedtatt. Det forrige Stortinget vedtok det, altså den årlige reguleringsindeksen. Men når Stortinget da først har vedtatt det, så kan man jo diskutere om det da vil være naturlig for Stortinget selv å si at nei, for oss så skal det være en annen regulering. Det lar jeg henge litt i luften, men konklusjonen er altså at presidentskapets flertall mener at vi skal ha samme regulering som for folketrygden for øvrig. Så kan man si at ja, det finnes alltid. Lovavdelingen sier at det er usikkert hva rettsutfallet vil bli. Det gjør Lovavdelingen stort sett alltid. Men de anbefaler allikevel en løsning, og her har de anbefalt denne. Den mest, det var representanten Korsberg som var inne på at det er mange kompetente juridiske miljøer i Norge. Det er jeg helt enig i. Når det gjelder grunnlovstolkning, så må jeg nok si at Stortinget representerer den forsamling som faktisk skal gjøre det. Og i denne sammenheng er vurderingsspørsmålet egentlig ikke veldig komplisert. Ønsker vi en særskilt beskyttet posisjon i forhold til pensjoner for tidligere stortingsrepresentanter og tidligere regjeringsmedlemmer, eller ønsker vi det ikke? Det burde være et oversiktlig spørsmål å ta standpunkt til, tatt i betraktning at saken også har vært utredet gjennom i alle fall 2,5 år, bare hva gjelder stortings- og regjeringsmedlemmers pensjoner. Så det er ingen hastebehandling av de to spørsmålene i alle fall.